må jeg kjøre den opp. Må jeg sette fra meg, eller sette fra meg bilen her. Men hvor er vi kan... Smile da, vet du. Det er bra. Mikael? Yeah, man! Er ikke det Kroftholmen, Glenn? Den der øya her, er ikke det Kroftholmen videregående skole som er her? Må få lov til å se hvordan du gjør det før. Ja. Sånn, det var igjen.
må vi få litt den der randa som er oppi langs ryggraden her. Ikke sant? Så har du drittranda, den begynner der, ikke sant? Endeparkstoppen igjen. Ja, så da må du drikke den inn der, og så skjære opp den. Skjære opp huet, og så holde halen, ja. Ja. Ja, sånn kan du ikke gjøre, vet du, Haugmann. Ja. Kom ned. Og den var mye større bein på. Ja. Du må nesten holde den, tenker jeg. Ja, jeg tror det. Så. Prøv igjen, da. Sånn. Det er barbeint, det var litt sånn.